har terrenget vært stengt for fuglejakt I en måneds tid. Åh, jeg gleder meg. Åh, det blir morsomt. Jeg rekker bare å gå 2-3 timer nå I dag. Jeg har nettopp litt skytelyst og burde jo vært ute en, et kvarter før. Gikk forrige helg på truger på fjellet etter rypene. To dager uten å se en eneste fugl, så ikke spor, ingenting. Det var helt dødt. Så alt må ha trukket ganske langt ned I skogen, men nå jeg fremme om 5 minutter. Nydelig, nydelig, nydelig. Åh, fin han, fin han. Åh, fy faen. Der kom han. Se, se. Du, du blind? Du! Ja. Oktoberjakten, eller november det nå. Skal ha litt flaks. Teddy var 20 meter foran, der han nå, og jeg stod der. Der borte. Ja, synes jeg hørte noen flakse. Så kommer han og setter seg I furen. Hadde en furer mellom meg, skjøt gjennom en liten glippe, men... Det var ikke helt nok, så jeg måtte... Jeg fikk en på andre skudd heldigvis. Åh... Og ranen så vakkert, altså. Fytti katta. Mens jeg satt her så har jeg sett to haner flyve, eller fly forbi, komme flyvende. Mens jeg satt her og så har det kommet en hane flyvende bortover der, og en annen bortover sånn. Så det tydelig at det bevegelse I skogen, og I november så gir det fine muligheter på overflyvere, og det morsomt. Så får vi håpe at de trykker litt, for vi har ikke hatt stand enda, sånn. Så fortsett å gå. Nå satt en orrane her. Teddy sto der borte. Stakk hodet over kanten, og så tok han av. Flink ut, Teddy! Flink ut, det! Faen, altså. Skjøter en høne. Teddy sto bak der, men jeg så han ikke. Oi. I det jeg hørte ringslagene, så pep GPS-en, vet du.
synd. Det var godt jobba, Teddy. Orrfuglkull. Kanskje 5 oraner som satt i den svære furuen der. Og furuene bak. Da sitter de både i trærne og på bakken i dag. Men de fløy skrått nedover sånn. Det var der orrene satt nå.